på mitt hjerte det at mennesker skal finne ut sin verdi. Bare vit at det her, vit at det her, vit at det her. Du elsket av Gud. Det det eneste du trenger å vite. Hei, velkommen inn på disse sidene på bibelundervisning.com i dag. Og i dag så skal undervisningen handle om dette med jul. Siden vi inne i julehøytiden, så ønsker jeg å snakke litt om dette med jul. Og kanskje jeg vil si det på en litt annen måte enn det du kanskje er vant med, det som du kanskje har hørt i kanskje i forskjellige andre sammenheng. Kanskje det vil være litt annerledes, eller kanskje det vil være noe du gjenkjenner også. Men først så vil jeg faktisk begynne med å snakke litt om en personlig opplevelse, en personlig gave som Gud konkret gav til meg. Egentlig et vitnesbyrd helt først. For rundt, ja det er snart i sommeren, det var sommeren 2014, så hadde vi et møte og med noen som jobber med den samme folkegruppa egentlig, som jeg jobber sammen med. Og vi hadde et møte sammen, og vi oppmuntret hverandre, og vi ba for hverandre. Og det var en som ba for meg, og fikk et profetisk ord faktisk for meg. Og det profetiske ordet var egentlig dette her, at Gud har en god gave for deg, men det er ikke riktig ennå. Og jeg, for det første så visste jeg at når jeg snakket om gave, så kom jeg på et skriftsted, så visste jeg, for Gud har minnet meg om dette skriftstedet flere ganger før denne episoden, så minnte Gud meg om et skriftsted, og det var at Gud har gitt at en kvinne er en god gave, som har funnet en hustru, har funnet en god gave, eller har funnet lykke og fått en god gave fra Herren. Det var det skriftstedet som jeg husket egentlig. Jeg har sitert det mange ganger. Når jeg har bedt om en hustru og så videre, så har jeg bedt det skriftstedet der. Så når jeg hørte dette her, eller denne profetien om at det var en gave som Gud ville gi meg, så visste jeg at det handlet om en kone. Men så sa han at det ikke var riktig ennå. Og jeg ble litt skuffet på det for jeg ønsket at det skulle skje veldig fort. Men det oppmuntret meg i hvert fall. Etter hvert så var det mer og mer oppmuntring, og jeg tenkte at Gud ønsker virkelig å finne en kone til meg, en god gave til meg også. Jeg har bedt om det lenge, så jeg visste at tiden snart var inne for det. Og rundt faktisk et halvt år engang, kanskje en 7 måneder senere, så treffer jeg en kvinne. Og hun er faktisk fra det folkeslaget som jeg jobber blant, Shan-folket, som er et unådd, det vi kaller for et unådd folkeslag, og det er faktisk ikke veldig mange kristne blant dem, og det er faktisk ikke så lett å finne en solid kristen blant dem heller. Men jeg traff denne kvinnen og gjennom et team som faktisk var på besøk og som traff henne, og hun var også en venninne av en i staben min. Så vi traff, begynte å trotte, vi traff hverandre, og vi etter hvert følte vi at Gud begynte å lede oss sammen. Og egentlig så var det ingen som prøvde å spleise oss sammen eller noe sånt, men vi fant på en eller annen måte, så fant vi hverandre. Ja, det er mye jeg kunne sagt rundt det, men jeg skal gjøre en lang historie kort, for jeg kunne egentlig hatt en hel undervisning bare om det, hvordan Gud egentlig ledet oss på en overnaturlig måte. Og jeg vet at det var Gud som gjorde det, og som ledet oss sammen. Og for å gjøre en veldig kort, eller en lang historie kort, ikke en kort historie lang, men en historie lang historie kort, så gifta vi oss i januar 2016. Så gifta vi oss. Og det var virkelig det har vært den beste gaven i livet mitt. Og jeg vet at hun er fra Gud, en gave som Gud har gitt meg. Og ikke bare det, men Gud ga meg faktisk også, i tillegg så ga han meg 2 ekstra gaver. Han ga meg også 2 barn, to døtre. Så jeg har faktisk en familie plutselig. Så jeg har en hel familie, og i år så vil vi feire jul sammen, som er veldig spesielt. Så jeg har noen videoer, eller i løpet av det jeg har sagt nå, så har jeg vist deg noen videoer hvis du ser på denne undervisningen gjennom video. Så vil jeg se at jeg har vist deg noen videoklipp også. Anna, what's your name? My name is Anna.
Og gjennom jeg snakker nå, så vil jeg vise deg noen så vil du se noen videoklipper og noen bilder av familien min. Så jeg skal ikke gå for langt, for mye inn på det, men det et vitnesbyrd som om virkelig at Gud, han ønsker å lede oss. Han ønsker å gi oss gode gaver. Gud, han en god far, og han ønsker å gi deg gode gaver. Så jeg ønsker bare å oppmuntre deg, og jeg ønsker at mitt vitnesbyrd skal få lov til å oppmuntre deg. Kanskje du har bedt om en ting ganske lenge. Du vet at jeg hadde bedt om en kone veldig, veldig lenge. I mange, mange, mange år har jeg bedt om det. Og gang etter gang så har jeg opplevd det skuffelser og så videre, og avvisning, og opplevde ganske mye av det egentlig. Men til slutt så fant Gud den beste. Og når jeg ser tilbake igjen på det, på snart de to årene som jeg har kjent min hustru også, så med hver dag som går omtrent, så finner jeg ut at, eller så ble jeg mint på det egentlig, at dette her er virkelig Gud bare. Bare Gud som har satt oss sammen. Jeg vet at det er det. Vi er fra forskjellige kulturer. Min kone er sjan. Jeg er norsk. Så vi kommer fra to helt vidt forskjellige kulturer. Og sjanfolket er et folkeslag ifra Myanmar. Hun ikke thai, selv om jeg bor i Thailand, så hun ikke thai. Men hun er mer fra Myanmar. Hun har Myanmars pass og er myanmarsk borger. Så, og det litt forskjell på det også, faktisk. Ja, jeg skal ikke gå inn på det. Men i hvert fall så vet jeg at det var Gud. Og jeg vet at det er kanskje noen som sitter og lytter på denne undervisningen også, og har bedt om en ting veldig lenge, og de har ikke sett at det har gått over oppfyllelse. Men jeg bare ønsker å oppmuntre deg i denne julen også med å si at Gud, han en god Gud. Han ønsker å gi deg gode gaver. Han ønsker at han har en god gave for deg også. Vi går snart inn i et nytt år også. Og tro Gud. Tro Gud for at det nye året vil bli bedre enn det forrige året. Tro for at det neste år vil bli bedre. Og kanskje du har opplevd tøffe ting også gjennom dette året. Og personlig også så har jeg opplevd kanskje noe av mange, og mange av de tingene jeg har vært igjennom de siste årene også har kanskje vært en større utfordring enn det jeg har vært igjennom i hele livet mitt. Og blant annet når det kommer til papirer, ekteskapspapirer, vi kommer som sagt fra forskjellige kulturer, og Myanmar er ikke det enkleste landet å jobbe med når det kommer med de tingene, og jeg bor i Thailand og så videre, og når det kommer til visum og så videre, så har det vært vanskelig å få med seg to barn. De to barna bodde hjemme hos moren til min kone en periode, og vi var der for å hente dem og så videre, og det har vært veldig mange utfordringer i løpet av dette året. Men når jeg ser tilbake, så ser jeg at så ser jeg Guds velsignelser gjennom det, og ser jeg de gavene som Gud har gitt meg også. Og selv om jeg får gaver, så er det ikke alltid at ting blir lette på grunn av det heller. Vi har utfordringer hver dag, vi har det. Men gjennom utfordringene, gjennom de tingene vi går gjennom, så er Gud god. Og det har jeg opplevd. Og Gud har gitt meg en god gave, og selv om ikke det var gift, er ikke dans på roser alltid det heller. Men det er virkelig en gave ifra Gud. Hvis du har en kone også, så gjennom julen, så bare minn deg selv om det. Hvis du har en kone eller en mann, så minn deg selv om det. At den mannen og den kona som jeg har, er en god gave fra Herren. Det står det i Bibelen, i ordspråkene 18:22. Så står det at den som har funnet en hustru har funnet lykke og har fått en god gave ifra Herren. Det står det i norsk bibel. Det står litt forskjellig i forskjellige oversettelser. Men jeg liker denne oversettelsen her sånn, at han har funnet lykke og fått en god gave ifra Herren. Han har fått en god gave ifra Herren. Så også gjennom julen, så kanskje fortell det til en kone, fortell det til en mann, at ja, du er en god, Gud har gitt meg deg, du er en god gave ifra Gud. Jeg pleier å fortelle det av og til min kone. Ikke hver dag, men av og til så må jeg minne henne på det, og av og til så minner jeg meg selv om det, og av og til så minner jeg henne om det, at du er en god gave ifra Herren. Gud har gitt meg deg, og du er en god gave ifra Herren. Så jeg minner både henne og meg selv om det. Og jeg vet at det er det. Jeg vet at det er en god gave ifra Herren. Og så de to, det står også at barn er en god gave ifra Herren. Og min kone, hun sier det ofte også, at Gud har gitt meg to nydelige barn, og som er en god gave fra Herren. Og så det er fint å minne oss selv om det. Når det kommer til julen også, så minne oss selv om det.
med man barna når vi feirer, ja, når vi gir gaver til hverandre og så videre, så minner oss selv om det at den største gaven er egentlig ikke denne her gaven, men det er kanskje familien så som du har. Og dette er forresten en gave til min eldste datter. Så vi blir nok veldig spent. Hun har ikke opplevd sånne gaver før. Sånne store gaver, eller sånne pakka inn gaver faktisk. Det er ikke så tradisjon her ute å gjøre det. Men så det blir spennende å få lov til å se det. Men la oss minne hverandre om det i løpet av julen. Minne hverandre om det. At Gud har gitt oss gode gaver. Og kanskje familien, den nærmeste familien din, er den beste gaven som du kan ha, som Gud har gitt deg. Og så minn deg selv om det, minn din familie om det. Og om du ikke skulle være gift, så likevel, om du har søstre eller brødre og mor eller far eller noe sånt, så takk Gud for dem likevel. Og hvis du ikke skulle hvis du ønsker å bli gift og så videre, så be Gud om at han skal gi deg denne gaven. Jeg ba dette her i over 30 år, dette skriftstedet her. Det er ikke sikkert du trenger å vente i 30 år, men jeg håper ikke det. Ikke 30 år, men rundt 20 år, par og 20 år, så ba jeg dette her. Og jeg ba dette her at Gud, du har en god gave for meg. Den som har funnet en hustru har fått en god gave og funnet lykke. Så du har en god gave. All god og fullkommen gave kommer ifra Gud. Så jeg ba dette her, og jeg har sett at jeg har gått til oppfyllelse. Og noen ganger så tar det litt tid, men Gud, han har en plan for deg. Han har det, han har en god plan for deg. Og om noen, ikke sant, jeg er ikke sikker at Gud ønsker at jeg skulle vente i så lenge som jeg ventet i over 30 år. Nei, 20 år, over 20 år. Jeg er ikke så gammel ennå. Men i over 20 år i hvert fall. Så Gud, han visste om det. Og jeg tror Gud har sendt mange forskjellige i min vei også. Men det har på en måte ikke klaffet, det har på en måte ikke skjedd. Og jeg tror ikke det konkret har vært Guds vilje heller. Men når det kommer til slutten og på siden, hver gang jeg har hatt en opplevelse av at jeg har blitt avvist eller sånt, så har jeg bedt Gud at Gud, du har det beste for meg. Du har virkelig en god gave for meg. Du har virkelig den beste gaven, og den største gaven, og den beste gaven for meg. Og jeg har alltid bedt det. Og når jeg nå ser tilbake og ser på den kona som Gud har gitt meg, så vet jeg at jeg kunne ikke ha funnet noe bedre selv. Jeg vet at Gud har funnet henne til meg, jeg kunne ikke ha gjort det bedre selv. Jeg bare vet det. Og så Gud kan vende negative omstendigheter til det gode. Og det har også min kone en historie om. Hun har et brutt ekteskap bak seg. Og det var utroskap inne i bildet, han var en tyv og så videre, han satt inne i fengsel, og hun tok et galt valg i livet sitt. Men allikevel så har Gud vendt det til det beste. Eller han har vendt det. Det var ikke hans vilje at det skulle skje, men han har vendt det, og han har snudd det til noe, til det beste, egentlig. Og så Gud, han er en god Gud. Jeg bare ønsker å fortelle det i denne undervisningen i dag. Og om du ikke får med deg noe annet, så får jeg i hvert fall med deg det, at Gud, han er en god Gud. Han ønsker deg det beste. Han har gode gaver for deg, og om livet ditt skulle ha gått til stykker på en eller annen måte, så er Gud en som gjenoppretter. Og det er det som ligger meg på hjertet. Og det er det som ligger meg på hjertet, også når det kommer til tjeneste videre. Jeg er faktisk på starten av en tjeneste nå i 2016-2017, Så er jeg i ferd med å starte noe nytt, og jeg er veldig spent på det som Gud har for meg. Men det som virkelig ligger meg på hjertet, det er virkelig det å gjenopprette knuste hjerter. Å gjenopprette de som har opplevd et sønderbrutt hjerte. Å gjenopprette de som ikke har håp. De som har opplevd et brutt liv. De som har opplevd at livet har gått i stykker for dem. Og jeg ønsker å fortelle dem at det er håp. Det er en Gud som elsker deg. Det er en Gud som elsker, som bryr seg om deg. Og som bryr seg om det, din situasjon. Du er ikke forlatt. Du er ikke, selv om kristne kanskje til og med kan ha avvist deg. Min kone har opplevd veldig mye avvisning. Men til og med blant kristne. Fordi hun opplevde at hennes mann, ikke, tidligere mann, gikk fra henne. Og det var ikke hennes feil i det hele tatt. Og jeg har en annen undervisning på de tingene, men
Men hun opplevde mange, mange, mye avvisning fra kristne. Men hun holdt fast ved det, at Gud han en god Gud. Gud han bryr seg om meg. Han elsker meg. Og det mitt vitnesbyrd også. At jeg har sett det, at han god. Det ikke alltid livet lett. Jeg sier ikke at livet lett å leve her ute som jeg lever også i Thailand. Og de siste årene har jeg vært igjennom mange tøffe ting. Mange tøffe ting. Så det å være kristen og det å være misjonær også er ikke sånn dans på roseliv og alt er rosenrødt og alt er fint og du er lykkelig og på å si alle omstendigheter gjør deg lykkelig. Men gjennom alt så kan du likevel ha en fred og en glede. Og den fred og gleden den må være bygget på at takk Gud for at du elsker meg. Takk for at du er glad i meg. Den må bygge på at du vet at Gud han bryr seg om deg. Han elsker deg. Han ønsker å gjenopprette. Gud, han en Gud som ønsker å gjenopprette. Og det faktisk noe av Bibelens budskap. Det at Gud han kom for å gjenopprette. Gjenopprette det som hadde gått i stykker. Han kom for å sette de undertrykte fri. Ikke sant? Jesus sier dette her også om seg selv. Han tar opp Jesaja-boken og sier at jeg har kommet for å sette de undertrykte fri. De som har, og for å helbrede de som har et sønderknust hjerte og så videre. Og det var derfor Jesus kom. Og du vet at overskriften for denne undervisningen, den undervisningen blir helt annerledes enn det jeg hadde forberedt i dag, men det går bra. Det er fint at det litt sånn inspirert, egentlig. Og jeg har egentlig tekst her, men jeg har ikke følt den sånn veldig nøye. Men les den gjerne på nettet, så kan du få med deg teksten på, jeg sier ganske mye mer på teksten på nettet, så få med deg den. Men de gode nyhetene er nettopp det at Gud han kom for å gjenopprette. Han kom for å gjenopprette de som har et sønderknust hjerte. Han kom for å gjenopprette det som hadde gått i stykker. Det som Adam og Eva gjorde feil, det som hadde gått i stykker, det som forholdet mellom oss og Gud. Egentlig så er forholdet til Gud til oss har alltid vært den samme. Mens vårt forhold til Gud har ikke alltid vært den samme. Synd kom inn og gjorde vårt forhold til Gud kaldt og vanskelig. Og det var egentlig ikke Gud som snudde oss ryggen. Det var vi som snudde Gud ryggen. Jeg håper du ser forskjellen på det. Fordi Gud han har alltid elsket oss. For så høyt har Gud elsket verden. Han elsket hver eneste person i denne verden. For så høyt har Gud elsket verden at han gav sin sønn den eneste eller den enbårne for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men er evig liv. Det er de gode nyhetene. Og det et skrift som jeg har brukt ganske mye i det siste, egentlig, hvis du har følt meg litt på nettsidene mine og så videre, og kanskje spesielt det siste året, og kanskje de siste to årene, egentlig, har dette vært et skrift som jeg egentlig har brukt en del, og som jeg føler jeg kommer tilbake igjen til. Og det andre, eller egentlig så er det flere år, med dette i andre Korinter 5:17, så det er et vers som jeg brukte ganske mye de siste fire årene, faktisk. Men også resten av det kapitlet. Det har betydd veldig mye for meg, og jeg har fått lov til å se det på en helt ny måte. Og det er også det som julens budskap går ut på, egentlig. Det står her at for dersom som noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det gamle er forbi, så alt har blitt nytt. Det var det som skjedde. Når Jesus døde for oss, når han kom ned til denne jorden, han kom ned til denne jorden for at vi skulle kunne bli en ny skapning, for at vi skulle bli forlikt med Gud igjen, for at vi skulle kunne få lov til å oppleve fellesskap med vår far i himmelen igjen. Og videre sånn så står det at men alt dette er av Gud. Han som forlikte oss med seg selv ved Jesus Kristus og gav oss forlikelsens tjeneste. For Gud var i Kristus og forlikte verden med seg selv, så han ikke tilregner dem overtredelsene deres og har lagt forlikelsens ord ned i oss. Og dette her er de gode nyhetene. Han tilregner deg ikke dine synder. Hva vil det si? Jo, det vil si at Gud faktisk har tilgitt dine synder. Han holder ikke regnskap over dine synder. Så som sagt, hvis ditt liv har gått i stykker, og selv om det kanskje til og med har vært din feil, mye av det, så har ikke Gud, så har ikke Gud en bok. Det står at kjærligheten holder ikke på det onde, eller keep no records of wrong, står det på en engelsk oversettelse, i 1. Korinter
i 1. Korinter 13, så snakker han om kjærligheten. Og da står det at keep no record of wrong, holder ikke på det onde. Så Gud, han skriver ikke ned alle feilene du har gjort, og alle tingene du har gjort, og alt det som du har gjort i løpet av 2016, eller ja, hvis dette en reprise, så blir det kanskje et annet år, men Gud skriver ikke ned alle gale tingene du har gjort, og holder dem opp imot deg. Du vet at under juletider så har vi liksom julenissen, ikke sant? Og vi snakker om det at hvis du er snill og god og så videre, så vil Gud gi deg, eller så vil julenissen gi deg gode gaver, eller vil han gi deg gaver. Hvis du bare er litt snill, så vil han gi deg gaven, liksom. Hvis du ikke er snill, så vil du ikke få noen gave. Og av og til så tenker vi at Gud er på samme måten. Hvis jeg liksom har oppført meg som noenlunde bra, hvis jeg har klart å leve som noenlunde hellig liv, og hvis jeg på en måte har klart å få det til som noenlunde, og livet mitt er liksom, livet mitt er på stell, jeg har klart å, ja, livet mitt er ganske bra, da vil Gud gi meg en gave. Da vil Gud elske meg. Da vil han på en måte oppfylle mine bønnesvar, eller oppfylle bønnesvaret som jeg har bedt om. Det er først da Gud vil gjøre det. Og du vet at jeg tenkte sånn i mange år. Jeg tenkte sånn i mange år at hvis det er bare, det er sikkert noe feil jeg gjør. Til og med dette her med å finne meg en hustru, men jeg sleit også med en sykdom. Og det er mange ting jeg har slitt i livet med i livet mitt, og det er mange ting jeg har bedt om, og som ikke skjedde med en gang. Og jeg tenkte hele tiden på at det må være noe feil jeg gjør. Jeg gjør nok ikke bra nok. Gud holder kanskje en liste opp, og jeg må prøve å sånn finne ut hva galt er det jeg gjør. Hva er det som jeg gjør galt som gjør at jeg ikke Gud kan gi meg bønnesvaret? Og så prøvde jeg hele tiden å feilsøke. Hva gjør jeg feil? Hva gjør jeg galt? Kanskje jeg skulle be mer. Kanskje jeg burde ha fasta mer. Kanskje jeg burde ha lovsynga mer. Kanskje jeg burde vitne mer. Kanskje jeg burde ha, ja, hvis jeg bare klarer å synde mindre. Jeg vet at rundt nyttår så har vi nyttårsløfter. Og ofte så gjorde jeg sånne nyttårsløfter om at dette året, jeg husker jeg var på festivaler, ikke sant? Nyttårsfestivaler, så vi gjorde nyttårsforsetter. Og vi sa at ja, nå skal vi leve et mer hellig liv. Vi skal leve så hellig som vi kan, vi skal bli mer hellig. Så prøvde vi å bli mer hellig. Så prøvde jeg å klare det bedre, og så prøvde jeg å synde mindre. Og jo mer jeg prøvde å synde mindre, jo mer jeg følte at jeg synda. For jeg hadde fokuset på å ikke synde. Jeg hadde fokuset på feil sted. Jeg hadde ikke fokuset på han som allerede har, som ikke tilregner mine synder, som ikke er opptatt av min synd, som ikke er, som hele tiden prøver å finne ut hva er det jeg gjør galt? Hva er det du gjør galt? Men du vet at Jesus, han er ikke opptatt av deg. Han er opptatt av et forhold med deg. Du vet at når jeg blir gift også, og etter jeg har blitt gift også, du vet at kona mi kan bli sint, jeg kan bli sint. Og vi kan si ting til hverandre som ikke er bra, som er galt egentlig å si. Og det er ikke det at vi er perfekte. Vi er ikke perfekte, noen av oss. Men det gjør ikke at jeg elsker min kone mindre. Faktisk har det faktisk bare gjort at jeg elsker min kone mer når vi prater ut om ting, når vi klarer å tilgi hverandre, og vi snakker ut om det. Så opplever jeg at vårt forhold faktisk blir nærmere. Ikke mer fra hverandre. Ja, hvis vi holder et lokk på det, og vi holder det inni oss selv, så kan forholdet vårt bli kaldere og kaldere. Og det er nettopp det synd gjør. Også. Den gjør at når vi ikke ønsker å være åpen med vår synd, så sier ikke at du skal skjule det for Gud heller. Det handler om et forhold med Gud. Så prat med ham om alt. Og Gud, han er ikke sint. Han blir ikke opprørt, ikke sant? Vi mennesker kan bli opprørte på hverandre, og når vi gjør ting galt og så videre, men Gud blir ikke det. Bare fortell det til ham. Men synd gjør ofte at du vil trekke deg unna Gud. Det er ikke Gud som trekker seg unna deg. 1. Johannes sier at dersom vårt hjerte fordømmer oss, da, eller dersom vårt hjerte ikke fordømmer oss, da har vi frimodighet for Gud. Men hvis vårt hjerte fordømmer oss, ikke sant? Det står ikke det, men hvis vårt hjerte fordømmer oss, så vil vi ikke ha frimodighet innenfor Gud. Men det står heller ikke at det er Gud som fordømmer våre hjerter. Men det er våre hjerter som fordømmer oss. Vet ikke om du ser det. Og synd gjør ofte at vårt hjerte blir kaldt overfor Gud. Vår kjærlighet til Gud blir kald.
Guds kjærlighet til oss blir ikke kald. Men vår kjærlighet til Gud kan bli kald når vi holder på synd, når vi på en måte gjør synd som vi vet er galt og så videre. Så vil det gjøre noe med våre hjerter. Det vil gjøre våre hjerter kalde. Og det vil gjøre ditt forhold også til hverandre. Hvis du gjør synd mot din kone, eller hvis du gjør synd mot noen, så vil forholdet ditt bli kaldt, rett og slett. Og det må være en forsoning som skal så finne sted. Men det gode tingen er at Jesus kom for å forsone verden med seg selv. Jesus har allerede gjort det. Og noen ganger så venter vi på hverandre, ikke sant? Hvis det er et forhold, så venter vi kanskje på hverandre, at den andre personen må komme til meg først, og så be om tilgivelse. Han må på en måte tilgi meg først, og da skal jeg be om tilgivelse. Men Gud er ikke slik. Gud er ikke slik. Han har allerede tilgitt deg. Han sier ikke at du må først bekjenne alle dine synder. Hvis du bare har klart å bekjenne alle dine synder, da kan han tilgi deg. Nei, Jesus døde for dine synder en gang for alle, og han tilregner deg. Det er ikke dine overtredelser lenger. Det står her også, for han som kjente synd, gjorde Gud til synd for oss, for at vi skulle få Guds rettferdighet i ham. Det vil si at du er rettferdig allerede. Du bare trenger å se det, du bare trenger å gå opp for deg hva som har skjedd. Du bare trenger å gå opp for deg hvilken gave, en fantastisk gave Jesus er. Hvor høyt han elsker deg. Hvor mye han har tilgitt deg. Han har tilgitt deg først. Du vet at det er en del kristne som siterer dette som Jesus sier, at du må elske din Gud av hele ditt hjerte, og all din makt og all din kraft og så videre, og det neste som deg selv. Og det mange ikke er klar over er at Jesus snakker om faktisk om loven. Vet du ikke om du ser det? Jesus snakker om loven. For han fikk dette spørsmålet, hva er det største budet? Hva er det største budet i loven? I de ti bud? Jo, det første budet er dette her, du skal elske din Gud av hele din sjel, og all din makt og all din kraft, og så videre. Det var det første budet. Og etter hvert så vil du se at i det nye testamentet også, så vil du se at det Jesus ofte gjør er at han snakker om loven. Han snakker om hvor umulig det er å oppfylle loven. Men når vi hører disse tingene, at ja, du må elske Gud av hele ditt hjerte, all din kraft, og så videre, og så ser vi tilbake på livet vårt, kanskje ser vi tilbake på året som har gått, og vi tenker på at tenker på alle de gale tingene vi har gjort, og så videre, og vi tenker at Gud, han på en måte tilregner oss disse syndene, på en måte, han ser på de syndene, og jeg har ikke elsket Gud nok. Det er ikke å elske Gud og gjøre de tingene jeg har gjort. Alle de gale tingene, alle de gangene jeg falt i det. Og hvis det er en gutt, en mann kanskje, og kvinner også kan ha problemer med det, med å se på pornografi for eksempel på nettet, eller kanskje du har gjort ting som kanskje er enda verre enn det. Og du tenker at jeg klarer ikke å elske Gud. Eller kanskje det rett og slett, du er en kristen, og du har kanskje ikke gjort de store syndene i livet ditt. Men du har kanskje ikke bedt nok. Du føler at du ikke har vitnet nok. Du føler ikke at du ikke har vært frimodig nok. At du ikke har vært en brennende kristne nok. At du ikke har elsket Gud nok. For du leser det som Jesus sier om at du må elske Gud av hele ditt hjerte, all din makt, all din kraft, all din sjel, og så videre. Og du tenker at det handler om deg. Om hva du må gjøre. Om at du må prøve å oppfylle en lov. Men du skal vite det, at Jesus kom for å oppfylle loven for deg. Han kom for å oppfylle den for deg, og det er de gode nyheten også i jula. Han kom for å oppfylle den for deg. Han kom for å oppfylle det livet som ikke du klarer å leve, og så videre. Det seirende kristenlivet, det har Jesus allerede levd for deg, og han bor i deg. Så han som hans, det seirende livet, det bor på innsiden av deg allerede. Du trenger ikke å, bare ta det imot. Det er en gave som har gitt deg allerede. Det er en gave, Gud har gitt deg denne gaven. Du vet at det er mange som vet at ja, frelsen er en gave. Og det ser seg på frelsen som en gave. Men det mange kristne gjør, det er at de bare ser på gaven på utsiden. De bare ser på, ja, det er en fin gave. Fantastisk gave. En fantastisk, fin, vakker gave, spesielt for en jente, en liten 8 år gammel gammel jente, så er dette en fin gave. Og det er en hard gave til og med noe Lego inni.
Så mange ser på, mange kristne de ser på denne gaven og de tenker at ja, det en veldig fin gave. Men det som de glemmer å gjøre, det å pakke opp gaven. Det gaven inneholder mer enn bare det du kan se på utsiden. Og mange tenker på det som Jesus gjorde som at jeg har fått, at jeg har fått frelsens gave. Og det en stor gave. Det er en viktig gave. Det er den beste gaven, ikke sant? Det er den største gaven. Frelsen en god gave. Men det som vi ofte glemmer, det så at vi... Jeg skal ikke åpne den opp nå, for jeg må vente til julaften. Men de glemmer å åpne opp det som er åpne opp gaven. De glemmer å ta den opp og se hva som på innsiden. For frelsens gave, den inneholder så mye, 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 mye mer. Og derfor Paulus også skriver i Efeserne at han ber om at herlighetens far må gi deres visdoms- og oppenbaringsånd til kunnskap om seg, og gi deres hjertets opplyste øyne så dere kan forstå hvilket håp det han har kalt dere til, og hvor rik på herlighetens hans arv er blant de hellige, og forstå hvor overveldende stor hans makt er for oss som tror, etter virkningens av hans mektige kraft. Så det han egentlig sier det er at det, alt bor på innsiden av det allerede. Guds kraft bor på innsiden av det allerede. Alt bor på innsiden av det allerede. Jesus har gjort ferdig, alt ferdig for deg allerede. Han har gitt deg gaven allerede. Du bare trenger å åpne opp og oppdage hva som på innsiden av gaven. Og du vet at når du åpner Guds gave, så er det som når du åpner opp, så finner du mer og mer og mer. Og jeg har ikke funnet ut absolutt alt av den gaven som Gud har gitt meg. Jeg har ikke forstått alt ennå. Og kanskje jeg ikke vil forstå det helt før jeg kommer til himmelen. Men det vi må forstå først og fremst er at det er dette med kjærlighetens gave. At det handler om hva Jesus har gjort for deg. Det handler ikke om at du skal prøve å elske Gud. Det handler ikke om at du skal prøve å få det til bedre. Det handler om å se han som har gjort alt for deg. Det handler ikke om at du skal prøve å leve 100% for Gud. Prøve å elske Gud mer. Du vet at i Bibelen så står det at vi elsker Gud. Vi elsker Gud. Hvorfor elsker vi Gud? Og det er vel Johannes som sier dette her. Det er Johannes som sier dette her. 1. Johannes 5. Eller er det 4? 4 er det kanskje. Så står det dette her at vi elsker Gud fordi han har elsket oss først. Vi elsker Gud for han har elsket oss først. Det er faktisk i motsetning til det som Jesus sa. Fordi Jesus siterer loven. Han kom for å oppfylle loven. Og etter at Jesus døde og stod opp igjen, så handler det ikke om at hva vi skal gjøre for Gud. Loven handler om hva du skal gjøre for Gud. Men etter loven, etter at Jesus oppfylte loven, så handler det om hva Jesus har gjort for deg. Og når du oppdager det, hva han har gjort for deg, så vil en ny glede, så vil en ny fred, så vil noe nytt komme inn i livet ditt. Og så vil en ny glede komme inn i livet ditt. Og det skjedde for meg for noen år siden, at jeg plutselig så denne gaven på en helt ny måte. Jeg hadde sett frelsens gave, jeg hadde sett noe av Guds kjærlighet og så videre, men jeg hadde ikke oppdaget alt. Så jeg måtte åpne opp gaven enda mer. Og når jeg så det, så opplevde jeg en ny glede, en ny fred, og så videre. Når jeg forstod det, at det handler om, det hele handler om, er å se at han har elsket meg først, og at det har blitt en ny skapning. At det er ikke en gammel side av meg, en ny side av meg egentlig. Jeg er ikke en gammel skapning som bor på innsiden av meg heller. Men jeg er blitt en helt ny skapning. Alt er blitt nytt. Det gamle er borte, så alt er blitt nytt. Og det er gode nyheter, og det er mange kristne som sliter med akkurat det skriftstedet. Jeg har sleit med det skriftstedet. Jeg trodde at jeg var en delvis ond skapning og en delvis god skapning. At jeg ikke var sånn halvveis rettferdig og halvveis ikke rettferdig. Nei, du var helt rettferdig. Og himmelen verdig, som en kjent predikant sa. Og så du er ikke bare en halv skapning, du er en hel skapning, og den hele skapningen den tilhører Gud nå. Du tilhører ikke deg selv lenger, du tilhører Gud, hele deg tilhører Gud. Og det er noen ganger som har brukt den, husk at hele deg tilhører Gud, husk at du er et tempel for den hellige ånd, så har jeg brukt en pekefinger i stedet for. Men det som egentlig Paulus gjør er egentlig, han oppmuntrer med deg, husk på hvem dere er, husk at dere er hellige, husk på hvem dere er, det er nye skapninger, husk på det. Derfor så bruk kroppene deres altså tiltipt på en god måte. Du er en gave til andre mennesker også. Og du er ikke bare en gave til deg selv. Gud ga ikke bare denne gaven for at du skulle beholde denne gaven for deg selv. Men han ga denne gaven for at du skulle gi denne videre til andre mennesker også.
Og igjen så kommer vi tilbake igjen til julens budskap om å gi gaver til andre mennesker, gi noe til andre mennesker. Og det også handler om at du skal få lov til å være med på å gi noe av Guds kjærlighet til andre mennesker. Når du oppdager hvor høyt Gud har elsket deg, så vil du også dele denne kjærligheten med andre mennesker. Og det kan jeg skrive under på. Jeg er selv misjonær her ute i Thailand. Jeg jobber her i 10 år, og jeg jobber blant å nå ut til et unådd folkeslag. Og det vi kaller et unådd folkeslag, og det har ikke vært lett heller, men jeg ønsker å se dette folkeslaget nådd med evangeliet. Og det finnes veldig mange brutte kristne, ikke brutte kristne, men brutte mennesker, og med knuste hjerter der ute, som lengter etter å finne det ut om denne gaven. Det er veldig mange som gjør det. Så husk gjerne på oss også, som familie, og husk gjerne på meg, og hvis du husker på å be og så videre, så husk gjerne å be for oss også. Fordi vi ønsker å være med på det. Vi ønsker å være med på å dele de gode nyhetene ut til andre mennesker også. Og jeg sier ikke, jeg ønsker ikke å bruke den undervisningen til å tigge om penger, men hvis du skulle ønske å støtte oss, så gjør gjerne det. De gjør ikke av seg selv disse tingene, både de tingene jeg gjør på nett og det jeg gjør her ute i Thailand og så videre, det gjør ikke av seg selv. Så hvis du skulle ønske å gi en gave til det også, så er du hjertelig velkommen til det. Ikke føler jeg presset til det. Jeg ønsker ikke å bruke denne undervisningen til å manipulere eller noe sånt nå. På noen måte, så ikke føler jeg på noen måte manipulert. Men jeg bare skal si det helt til slutt, at hvis du skulle ønske å velsigne, så hvis du skulle ønske å gi en gave, så er du veldig fri til å gjøre det. Jeg har et kontonummer som du kan se på under denne videoen også. Eller du kan finne det på nettet på bibelundervisning.com. Så jeg ønsker bare å si det til slutt også. Det er egentlig ganske mye mer jeg kunne ha sagt egentlig, men jeg ønsker ikke å gjøre denne undervisningen alt for lang. Kanskje du sitter og du ønsker å gjøre ting, du må gjøre ting i jula du også, og har kanskje en travel hverdag. Men jeg ønsker og håper at dette har fått lov til å være en inspirasjon til deg om både å ta imot denne gaven enda mer, og oppdage mer om hvem Gud er, og oppdage hans kjærlighet enda mer også. Og ikke minst også kunne få lov til å være med på å dele denne kjærligheten med andre mennesker. Og nå snakker jeg ikke bare om penger, men jeg snakker også om at du selv er en gave til andre mennesker. Til din familie. Gi den kanskje beste gaven du kan gi til din familie, det er å si at du er glad i dem, at du elsker dem, at de er en gave som er gitt av Gud. Så fortell det. Fortell dine barn, fortell din mor, din far, din familie, din hustru spesielt, eller mann hvis du er en kvinne. Så oppmuntre hverandre i jula, og fortell hvor høyt vi elsker hverandre, og del Guds kjærlighet med hverandre. Det er det som er julens budskap her, at vi deler Guds kjærlighet med hverandre. Så jeg ønsker dere, og alle de som lytter på, og de som har kommet inn på denne undervisningen, jeg ønsker dere en riktig, riktig god jul, en god og velsignet jul. Jeg håper virkelig at denne julen vil være en spesiell jul for deg, og jeg ber virkelig om at neste år også vil være et spesielt år for deg. Og la meg bare bli minnet om det også, la meg bare få lov til å be for deg. Jeg gjør ikke dette så ofte, men la meg bare be for deg helt til slutt, og be om at dette året skal bli et helt spesielt år for deg det neste året, som vi går inn i. Og denne julen skal få lov til å være et spesielt år for deg. Gud, jeg bare takker deg for at du er en god Gud. Takk for at du har gode planer for alle de som lytter på denne undervisningen, og de som lytter på denne undervisningen under denne julen. Jeg bare takker for at du har noe helt spesielt for dem. At du har en spesiell gave for dem. Jeg priser deg for deg, Gud. Jeg takker deg for at du har en spesiell gave for noen av de som lytter på og ser på denne undervisningen. Så har du en helt, helt spesiell gave under denne julen, eller i løpet av neste år, så har du en spesiell gave til dem. Og jeg bare ber at den gaven skal bli manifestert. Hvis det handler om en kone, hvis det handler om en mann eller en hustru, så ber jeg at det skal skje i løpet av neste år. At de skal finne det de har bedt om. Og hvis det er andre ting også, så ber jeg i Jesu navn om at de tingene som de har bedt om, de som ligger dem på hjertet, jeg bare ber i Jesu navn at de tingene skal skje, og at de skal få lov til å, og at de skal få se at det de har bedt om går i oppfyllelse. Og jeg bare ber om en ny glede og en ny fred inn i deres liv også. At de skal få ny glede, at de skal få lov til å oppdage deg enda mer, at de skal få oppleve og se hvem du er, og se din kjærlighet i en enda større grad enn det de noen gang har opplevd før. Så jeg ber om din velsignelse over hver enkelt en som lytter på denne undervisningen nå, i Jesu Kristi navn. Amen.
Ok, Gud velsigne deg og ha fortsatt en riktig, riktig god jul og et godt nytt år.